UST ST skyteklumper. Fantastiske nye skyteklumper fra Simon Anglers, som Flyfish Europe har vært med å utvikle. Så de, alle de line her er primært designet i norske og svenske elver. Laget spesifikt til våres fiske her hjemme. Det er line som har ganske mye ny teknologi, som du ikke vil finne på andre typer skyteklumper, så det er ganske spennende. Lin ligger fra drøyt 11 til 12 meter lang, så det er sånn cirka mid-range i forhold til klumplengde. Kommer fra klasse 7-8 opp til 10-11, som er 31-44 gram. Taperingsmessig så har vi laget klumpene ganske kraftig i bakkant, puttet mye vekt der for å lade godt, spesielt moderne stenger. Dere også oppnår da en line som er veldig allround og som tåler kraftige, tunge flue. Ingen problem med å hive på tung jævla bottle tube på denne. Den vil strekke fortommen og få det der ut i elva. Line har en kul liten sak i bakkant som er sånn tracer. Som ser ut sånn som det her. 1,5 meter lang. Superlett å se i vannet. Spesielt når jeg fisker synk, så synes jeg det her er genialt. For jeg sliter med å se lina i vannet. Og jeg sliter med å se skytlina også. Så jeg vet ikke helt hvor flua mi er. Nå kan jeg klare å følge snøret når det går gjennom kulpen. Så jeg har full kontroll. De line her har også texture coating. Som hvis man putter det i et mikroskop, kan se ut som teksturen på en golfball. Det skaper mindre friksjon i vannet, som gjør at de line her er lettere å dra opp av vannet enn stort sett alt annet som finnes. Løkken på de her line er redesignet, så det er kraftigere løkke enn noen gang før. Alle line har seamless density teknologien til Scientific. Det vil si at du har en sømløs overgang mellom densitetene, eller en sømløs overgang mellom synkegradene. Så denne går fra intermediate til synk 3. Så får du ikke noe heng, eller at den slår noe i lufta. Får du en jevn overgang til den nye synkegraden. Det du også oppnår er en finere profil når det her synker gjennom vannflaten. Finnes i masse forskjellige synkegrader, alt fra synk 8 helt opp til flyt. Så rett og slett en serie som dekker alt av laks- og sjøørretfiske vi har. En annen ganske viktig ting som jeg ikke tror alle tenker over, er det her med hvordan lina synker. Det vi har valgt å gjøre på alle de line her, uansett synkegrad, er at alle line har samme lengde, på synkefronten. Så det er 6 meter i front på synk på alle sammen. Så hvis du tar for eksempel en flytsynk 3 og en flytsynk 5, så har begge to samme lengde på henholdsvis synk 3 og synk 5. Eneste forskjell er at selvfølgelig synk 5-en synker fortere enn synk 3-en. Så det du får da er hvis du investerer i sånn her system, så har du et skyteklumpsystem som fisker jevnt dypere hele veien, alt etter synkegraden du velger. Så du kan virkelig saumfare en høl hvis du ønsker det med full kontroll, som er helt genialt. Det meste av klumpet er testet, der har man forskjellige lengder på synkedelene for å få det best mulig kastegenskaper. Og da offrer du ofte litt egenskapene med det som skjer når lina er under vann og faktisk skal fiske, som er det viktigste. Ellers i forhold til kastegenskaper, så lader de her veldig godt. Jeg vil absolutt si at de er lett kastet. De flyter veldig fint i lufta. Så mange andre UST-klumper fra Essa, så går de ekstremt fint i lufta. Skjær nydelig gjennom vind, og strekker veldig godt.